Tusen takk for velkomsten. Det var så vidt jeg rakk dette her i dag. Vi hadde en liten forsinkelse på flyet, men jeg har trent godt i vinter, så jeg løp og rakk flytoget. Ja, jeg ville bare sjekke at dere er våken. Vi har et problem i Bergen, og det er at vi stadig må til Oslo. Oslo er så usentralt, men vi har god kommunikasjon likevel. Ja, det er sent på dag. Jeg har fulgt med på nettet på talene som har vært før meg. Orker dere å høre på noen minutter til? Ja! Ok, ja, men det er bra. La meg først få lov til å takke for invitasjonen til å komme. Gratulerer med PDK Convention. Jeg vet litt om hva det vil si å stampe opp sånne arrangement av jorden, for vi har ikke tradisjon for det i Norge. Vi har bare politiske landsmøter, men det å ha en type åpen arena, det er det ikke tradisjon for, så vi må lære folk å gå på det. Og det at det er så mange her i dag, det er en større prestasjon enn dere tror, så det vil jeg gjerne få lov til å gratulere partiet med. Og så vil jeg gjerne få lov til å takke Erik, jeg ser deg ikke her, men du er sikkert ikke langt unna, for godt samarbeid i mange år, for deltakelse på Oslo Symposium, hver gang vi har hatt det. Og det samme gjelder flere her, Lille Mai sitter her, og Thomas var her, og flere som har vært og talt hos oss. Men enda mer enn det, for Oslo Symposium hadde ikke blitt til hvis ikke det var for Erik Selle. Vi var to stykker som dro i gang dette her i 2010, og gjorde det for første gang i 2011. Så det kan dere vite. Dere har en partileder å være stolt av, som virkelig kan utrette store ting. La meg ellers si at jeg er full av beundring for det arbeidet som har blitt lagt ned i partiet De Kristne. Jeg husker når dette var bare en idé, og jeg snakket med Terje Simonsen, og det var i timevis. Og når jeg fortalte andre om disse samtalene, så fikk jeg jo rede på at de også hadde snakket med han i timevis. Det viste seg at han snakket bare med folk i timesvis. Og han brant så inderlig for dette prosjektet. Og jeg vet litt om hvilket offer som ligger bak at han startet og dro i gang dette her. Og det er den visjonen som dere nå forvalter, og jeg ønsker dere alt godt i det arbeidet. Som kristne så bygger vi jo alltid på de som gikk foran oss. Dypest sett så er det jo mesteren vi etterfølger, men også de høvdingene som har lagt ned sitt liv og offret noe for at vi skulle få lov til å leve det gode, frie landet som heter Norge. En av mine forbilder, det var pinsepioneren Thomas Boll Barratt. Han skrev en gang en sang til de unge, og den lød slik: «Løft ditt blikk, du ungdomsflokk, se korsets tegn. Fold det gamle korset ut. Under dette merket sto de gamle før. Under dette merket enn Guds helter dør. Skulle vi da svikte der hvor de sto fast, fold det gamle merket ut.» Korset er det sterkeste symbolet på kristendommen. Og kristendommen har sterke motstandere i våre dager. Og nå har det vært litt politisk bevegelse i folket rundt dette, og vi merket at på tross av det, når Jonas Gahr Støre og Hadia Tajik la all sin politiske tyngde inn på å få gjennom K-en i kristendomsfaget på skolen, så var det ikke mulig å få flertall for det i deres eget parti. Vi så debatten om Sylvi Listhaug sitt kors, der nestor i Aftenbladet, Svein Egil Omdal, skrev en kommentar der han ikke lot seg bry med å sjekke fakta for å fremme sin teori om at Sylvi Listhaug brukte korset som en politisk rekvisitt for å tiltrekke seg kristne velgere. Det er liksom ikke så nøye med de kristne. De er et enkelt bytte som ingen vil forsvare. Det er fake news. Lysten til å angripe de kristne er så brennende at redeligheten forsvinner. Og så vil jeg si en ting til om den korsdebatten til Sylvi.
Dersom vi har kommet dit at politikerne bruker korset for å vinne velgere, så mener jeg vi har et veldig hyggelig problem. Som regel har det jo vært regnbuen, eller halvmånen, eller hijaben, eller noe annet, så vi tar gjerne imot det. Men det burde ikke overraske oss at korset skaper debatt, og at det er sterk motstand. Paulus snakker om det. Han sier at korset er et anstøt. Og hvis det er noe vi ikke trenger å tvile på, så er det det, og da kan vi ta utgangspunkt i disse ferske debattene. Men jeg har litt lyst å være ekstremt politisk ukorrekt, og gjøre det som Barat sa. Folde det gamle merket ut. Så jeg har tatt med et kors. Jeg har lært av Lille-Mai at man skal ha litt rekvisitter når man taler. Er det greit, Erik, at jeg henger opp korset her? Ja, det er flott. Skal vi se. Det er ikke for å ødelegge det fine logoen som dere har frem på her. Ikke i det hele tatt. Men jeg har litt lyst til å gjøre det, altså. Sånn. Du skjønner det at korset er ikke bare et kristent symbol. Det er også et norsk symbol. Korset har vært tegnet over Norge i 1000 år. Og når grunnloven ble skrevet i 1814, så vaiet korset. Og når emigrantene forlot USA på 1800-tallet, så hadde de med seg korset. Og når de lengtet tilbake, så lengtet de tilbake til landet med korset. Og når vi fikk selvstendigheten i 1905, så vaiet korset. Og i 5 år under tysk okkupasjon lengtet folket etter å kunne heise det kristne korset igjen. Og 8. mai og 17. mai 1945 vaiet korset igjen. Og ved EU-avstemningen i 72 og 94 vaiet korset, og ved Guds gode nåde så vaier fortsatt dette korset over gamle Norge. Og når mennesker i fattige og undertrykkende og krigsherjede land lengter etter et sted å flykte til, lengter etter frihet, trygghet, velstand, så ser de til dette korset. Og så sier de, dit vil jeg, til landet under korset. Vi som tror på korset, vi som kalles korsets folk, har ingenting å skamme oss over i så måte. Dette korset er symbolet for Norge, og det skal det også være for våre barn og barnebarn. Men så er det denne samfunnsdebatten. Dette sinnrike samspillet mellom venstresidens medier, venstresidens akademikere og venstresidens politikere, der kampen mot korset utkjempes. Omstritt, kontroversiell, fundamentalistisk. Du har lest og hørt det så mange ganger at du kanskje knapt reagerer på det, og brukes rituelt i omtalen av kristne. Og journalisten har alltid en forsker eller en politiker på hurtigtast som de kan ringe og si akkurat det de ønsker. Og vi merket under Oslo Symposium, VG sendte direkte fra symposiet og brukte følgende tekst. Listhaug taler til omstridt konferanse. Røe Isaksen taler til omstridt konferanse. Hareide taler til omstridt konferanse. Jeg håper også i 2019 at Selle taler til omstridt konferanse. Dette er adjektiver som skal sende en liten hilsen til oss som lesere. Disse bør du ikke ta alvorlig. Vi advarer deg mot disse. Det samme gjorde VG i forbindelse med en av våre talere, den polske fastlegen i Sauherad kommune i Telemark, Katarzyna Jachimowicz. Hun ble nemlig omtalt som den omstridte legen. Men Katarzyna var ikke omstridt. Hun var nok så ukjent. Et par medieoppslag hjemme i Telemark, men ellers var hun bare en helt vanlig kvinne med et helt uvanlig mot. Hun gjorde noe som hun burde få anerkjennelse for. Hun gikk rettens vei for å prøve saken om samvittighetsfrihet for fastleger. Hun har allerede sagt at hun er villig til å gå helt til Strasbourg om nødvendig. Det betyr at denne stillfarne kvinnen faktisk burde interessere VG. Både det som driver henne, men også det prinsipielle spørsmålet som hun representerer. Men hun fikk merkelappen omstritt. Så når hun dro fra Sauherad,
så var hon avklädd ifra samfunnsdebatten och utdefinierad av debatten før hon hade kommit till Notodden. Och det här det passar att bruka begreppet fördomene om norsk journalistik. Istället för att bli upplyst av att läsa så får man fördomar. Och sån sviktar journalistiken sitt uppdrag, nämligen att bidra till en upplyst offentlig samtale, slik grundloven kallar det. Och denna stämplingstekniken, den virkar dessvärre så allt för gott. Kristne ledare syns det väldigt obehagligt att vara omstritt. Det förklarar ju också varför så många av de skyggar undan den offentliga samtalen. De undgår medieuppmärksamhet och gör det de kan för att hålla sig undan oss andra som är omstritt. Vi såg det samma efter Oslo symposium. Och enkelt i media tror att de gör folk och samhället en tjänste med att bruka denna metoden. De stänger nämligen ute synspunkter och grupper de inte önskar ska sätta preg på samhället. Men denna strategin betalar många dyrt för runt omkring i världen. I medierna, i det politiska establishmentet och i akademia. Deras egen stigmatisering och utdefiniering av grupper för att det upprör och starka motsättningar. Och ofta är upprörer nödvändigt. Men vi kan undgå detta i Norge. Ett av de bästa kännetecknen vid det norska samhället har varit den relativa harmonien som har präglat det offentliga ordskiftet. Också mellan grupper som står långt från varandra. Det har skapat ett öppet och tillitsfullt samhälle. Skal vi bevara det slik, bör medierna öva sig på att ta på allvar alla som vill delta i samhällsdebatten förutsatt att de vill göra det på demokratiska och fredliga premisser. Och i så måte finns det ingen bättre allierad än kristenfolket. Men vi kan inte vara beskedna här, för de andra är det så visst inte. De blev tänt i brand i 1968 och den brand den bränner fortsatt på vänstersidan. Vem är det som demonstrerar i gatorna? Vem är det som fyller kommentarfälten? Vem är det som aktivt rekryterar unga för att bli tjänare för sin agenda? Vem är det som står tidligst upp och går senast i säng i värdikampen i Norge? Det är dessvärre inte kristenfolket. Vi kan inte möta en brännande avkristning med en lunken kristendom. Men jag är lite mer optimistisk idag än jag har varit tidigare. För det sker något på den norska grasrota. Det sociala experimentet multikulturalismen har inte fungerat sånt som vi blev förespeglat. Istället för att det blev one big happy family så har det blivit motsättningar och i kölvannet det konflikt och ökt fara för terror. Då sker det något med norrmannen som har levt hela sitt liv under korset. Han börjar att spöra sig om denna kejsaren egentligen har klär på sig. Är det helt likgyldigt vilket värdegrundlag vi bygger Norge på? Stadig fler säger nej. Och så pekar de på kristendomen. Och debatten om skolegudstjänster är ett varsel om det. Det blir folklig upprör mot kristendomsmotstånd. Jag tror vi vill se mer av det samma. Men det kommer inte ovanifrån. Det kommer från folkedypet. Vi märkte också det runt Oslo symposium. Energin är vuxen när det gäller kristendomen i Norge. Men en ting kan du vara säker på. Medierna är de sista som kommer till att vakna. Där är det den samma platen som går på repeat. Omstritt, kontroversiell, fundamentalistisk. Men så lever vi i spännande tider med nya sociala medier, nya medier, en helt ny offentlighet. Och själv jobbar jag, som du kanske vet, i pressen och har inte problem med att se de utfordringarna och de potentiella skadeverkningarna som vill komma av att traditionella medier dör ut. Men det är en ting jag inte kommer att savna om 5, 10 och 15 år. Och det är omstritt, kontroversiell och fundamentalistisk. De medierna som är i färd med att dö, de faller för sitt eget grepp. Folk vill gärna betala för nyheter och innehåll. Det visar forskningen. Det folk inte vill betala för är boss. Fördomar, utskällningar, uthängningar, politisk korrekthet, vulgär tabloidisering och konflikt som sätter upp folk mot varandra. Och detta bör också kristna medier märka sig. Ge oss hellre en journalistik som söker sanningen, som gör oss klokare och som är med på att bygga samhället sånt som journalistiken gör på sitt bästa. Jag tör att säga att Norge idag är ett hederligt undantag i norsk press. Vi vill inte vara med på denna dansen. Och därför har vi blivit nektet pressestötte. Du känner kanske historien. Vi har varit förbigått i år efter år. Och när vi äntligen hade nått fram med vår sak så ändrade de reglerna igen för att stänga oss ute.
Tror du at staten er en grå og kjedelig maskin? Den er uendelig kreativ og foretaksom når det gjelder å bekjempe kristne. Ved Guds nåde og takket være våre mange abonnenter og venner, så har vi overlevd til i dag. Og vi har tenkt å fortsette å krige videre, full av gnist og frimodighet. Jeg sitter med en følelse av at denne politisk korrekte, antikristelige demningen i Norge kommer til å briste. Det ulmer i folket. De gamle mediene, de gamle maktkonstellasjonene, og jeg tør si i denne forsamlingen, de gamle politikerne er snart historie. La meg avslutte. La meg avslutte med diktet til en kjent kristen og hordalending som heter Olav H. Hauge, eller som heter Olav H. Hauge. Det er den drømmen vi bærer på, at noe vidunderlig skal skje, at det må skje, at tid skal åpne seg, at hjertet skal åpne seg, at døra skal åpne seg, at berget skal åpne seg, at kjeldor skal springe, at drømmen skal åpne seg, at vi en morgenstund skal glide inn på en våg vi ikke har visst om. Jeg tror vi skal få oppleve det, men jeg tror vi må slåss for det. Vi må løfte oss noen hakk. Vi må offre litt mer, vi må stå opp litt tidligere og arbeide litt hardere. Kristendommen er selve suksessformelen for landet vårt. Det har den vært før, det må den være også i fremtiden. Fold det gamle merket ut. Vi trenger det mer enn noen gang. Takk for meg.